President, en av de store utfordringene i Skole-Norge er at det er for store kvalitetsforskjeller mellom skolene. Senterpartiet vil melde oss ut av PISA. De er imot nasjonale prøver. Kartleggingsprøver er egentlig alt som gir oss den kunnskapen vi trenger for å sikre alle barn en likeverdig og god oppfølging. President, representanten Marit Strand har begrunnet ønsket om å slå av lyset i Skole-Norge med at de ulike prøvene hver for seg ikke gir noe helhetlig bilde. Men det er det da heller ingen som påstår at de gjør. Det er den samlede kunnskapen disse prøvene gir, sammen med forskningsprosjekter og annen oppfølging, som forteller oss hvilke tiltak vi bør iverksette for å kunne gi elevene den skolen de fortjener. President, kan representanten Strand fortelle meg hvordan Senterpartiet vil sikre seg et helhetlig bilde av tilstanden i skolen, og hvordan Senterpartiet vil sikre at alle barn får en like god skole, uavhengig av hvilken skole de går på, uavhengig av hvordan den enkelte skole jobber med læring og trivsel i skolen? Strand? Ja, ærede president, jeg setter pris på spørsmålet, fordi det er klart at vi må sikre kvalitet i skoler rundt omkring i hele landet, og det er jo noe av verdien i Norge, nettopp at vi kan kunne bo og drive rundt omkring, både i små og store kommuner og små og store tettsteder. Representanten legger til grunn at Senterpartiet vil skru av lyset, men vi mener derimot at det er regjeringen som skyter i blinde og bommer på blink når de skal styre etter snevre tester som PISA, som ikke gir et helhetlig bilde. Og det er faktisk et av funnene i PISA, nettopp at forskjellen i Norge er mindre enn i andre sammenlignbare OECD-land. Så jeg tenker at denne bekymringen om at det er så store kvalitetsforskjeller i Norge, den kan vi legge helt til side. Vi har mye dokumentasjon fra før som gir oss mye god informasjon om skolen, blant annet hvordan gutter og jenter har ulike måter å lære på. Vi må skape trygghet, og at elevene faktisk må få tidlig innsats.